Matdebatten handler om hvor mye de ulike aktørene skal sitte igjen med, og det er ikke overraskende at leverandørene for eksempel vil begrense kjedenes kjøpemakt. Kolonial.no ber for eksempel om en regulering der. Coop mener vi må stoppe Norgesgruppens vekst, mens Norgesgruppen er mot like leverandørpriser. Derfor er det veldig bra at næringskomiteen har satt forbrukeren i sentrum. Vi bruker jo som folk ikke så mye, så høy andel av inntekten vår på mat, men det skyldes at vi har høy inntekt, ikke at maten er billig. Det er det selvfølgelig mange forklaringer på, men et av problemene, president, det er svak konkurranse. Flere leverandører har sterk markedsmakt, det er tre kjeder som dominerer butikkleddet, og nye detaljister klarer ikke å konkurrere med eksisterende kjeder. Så finnes det, president, ingen quick fix, men for at forbrukerne skal komme bedre ut, så må vi øke konkurransen både på leverandørsiden og kjedesiden. Nye detaljister må få betingelser som gjør det mulig å konkurrere. Krav om rask innføring av lov om god handelsskikk fremmes fra flere hold. Hadde jeg vært i dagligvarekjeden i dag, så hadde jeg merket meg styrken i kravet om regulering av deres maktutøvelse. Det er helt riktig at det har vært en viss skepsis til forslaget fra vår side. Vi har ment at det ikke nødvendigvis styrker konkurransen, at det kan gi økt byråkrati og i verste fall også økte kostnader for bedriftene. Komiteen argumenterer med at en lov om god handelsskikk gir bedre forhandlinger og økt forutsigbarhet. Det kan jeg være enig i, samtidig må vi også sikre at vi ikke lager en lov som gir for mye ekstra byråkrati eller for høye administrasjonskostnader. Lov om god handelsskikk skal ikke omfordele kaka mellom leverandører og kjeder. Kjedemakten skal heller ikke begrenses. Formålet med den loven er primært effektive kontrakter mellom aktørene. Så skal vi også utrede andre tiltak som kan fremme konkurranse, forbud mot prisdiskriminering fra dominerende leverandører, og forhold knyttet til distribusjon vil inngå i denne utredningen. Alt i alt, president, så mener jeg næringskomiteen har levert et godt utgangspunkt for regjeringens videre arbeid.